Det er tidligere opplyst at gjerningsmannen er en 37 år gammel dansk statsborger bosatt i Norge. Politiet har tidligere vært i kontakt med mannen, herunder som følge av at det tidligere har vært bekymring knyttet til radikalisering. Vi har ikke registrert meldinger på han i 2021, men tidligere. De har vært fulgt opp. Du sier at det har vært meldinger om radikalisering. På hvilken måte har det vært fulgt opp? Det har vi ikke detaljert oversikt over nå, men vi har fulgt opp de meldingene som har kommet til de sporene vi har, og som sagt ikke fått noen meldinger i 2021. Hva slags radikalisering er det snakk om? Det er snakk om en konvertitt til islam. Det spres nå mye bilder og filmer med ganske dramatisk innhold på sosiale medier. Vær så snill og slutt med det. Det er barn som er på sosiale medier. Man har ikke kontroll på hvordan dette spres videre. En oppfordring til alle sammen. Vær så snill og ikke gjør det. Vi har noen opplysninger om de omkomne. De fem personene som omkommet. Det er fire kvinner. En mann. Ingen er formelt identifisert enda. Det vil ta litt tid. Men de pårørende varsler med det forbeholdet. De er alle i alderen 50-70 år.